Alle vet hva tomater er, men ikke alle vet hvordan de blir til. Hei! Vi er med i prosjektet Fra jord til bord på skolefrukt.no. På skolefrukt.no kan klassen lære om frukt og grønnsaker. Dere kan se filmer om hvordan gulrøtter og tomater vokser. Alle skoler kan delta, og det er helt gratis. Vi har fått oppgavehefter, plakater og tomatfrø. Det er de vi planter i dag. Plante tomater med klassen din. Bestill frø og materiell på skolefrukt.no.